Det er rart hvordan en sommer kan være både kort og lang på en gang. Det skulle jo være gøy på landet. Men noen ganger kommer lykken fra bunnen, og andre ganger fra oven. Å ta vare på mulighetene, det er det det handler om. Og biter ikke fisken i dag, så kanskje i morgen. For alt kan skje i et lite stykke Norge.